Jeg sa den gang at jeg pleier å varme opp denne låta, og det tror sikkert alle folk at bare er tull. Så selvfølgelig spiller den ikke perfekt, men det er så mye rart som skjer, så jeg synes den er fin å spille. Gitarsoloen, den er selvfølgelig helt inspirert og improvisert, så den skal du ikke høre på. Thank you.